En gang for lenge, lenge siden, på et øde sted i de kalde, uveisomme traktene som menneskene lenge etterpå skulle kalle Trøndelag, bodde et lite nissefolk. De levde i fred og fordragelighet og sang og spilte og arbeidet i hulene sine under jorda, helt til det onde, onde mørkets folk nå såne, en ond, ond dag holdt sitt inntog i nissenes land. Nissefolket ble drevet bort av de onde nasjonene. Til alt hell fikk de med seg den store kloke boken, for hvis den falt i nasjonenes hender, ville menneskene være fortapt. Alle nissehulene ble ødelagt, bortsett fra en eneste hule som nasjonene aldri fant. I nærheten av denne hulen ble det siden bygget en liten bondegård. Der bor potetbonden Olaf Sand, hans kone Gjertrud og hunden Kvikk. Det er en mørk og stormfull aften. Olaf, kan du huske på hvor vi satt denne store kassen med julpynt igjen? Vi skal jo ordne opp til jul snart. Nå, skal vi nå ikke... Ja, men det var bare jul en gang i året. Ja. Det er bare lekkert. Langt av sted ved verdens ende ligger nissen gammel nok for døden. Spilledåsen som spiller hans livsmelodi holder på å stanse. Den eneste nøkkelen som kan trekke den opp, måtte han legge igjen i hulen en gang for lenge, lenge siden, da nissene ble fordrevet av det onde, onde mørkets folk nå såne. Gammel nok sender bud etter de tre nissene Fritz, Hansi og Günther. Han ber dem om å dra tilbake til den gamle hulen i Trøndelag for å få tak i nøkkelen. Og han gir dem et kart som viser hvor hulen ligger, og han gir dem nøkkelen til inngangen. Til hjelp på reisen gir han dem også den store kloke boken, som kan gi svar på nesten alt. Han forklarer dem at den for alt i verden ikke må falle i hendene på de onde nasjonene som fremdeles bor i det gamle landet. De er spesielt farlige, fordi de med tiden har tatt menneskeskikkelse. Det er likevel én ting som kan få dem til å gå tilbake til sin gamle skikkelse, men alt dette står forklart i den store kloke boken. Gammel nok ber dem skynde seg, for kreftene hans holder på å ebbe ut. Ja, Olaf, nå er det bare 4 dager til at søstra mi og Kai drar til Rodos. Ja, det er noen måte å feire sølvbryllup på det, jo. Ja, uten å ha en fest, da. Ja, det er helt... Ålrett, altså, det skal ikke stå på det, nei. Men du, det må være deilig å fære opp på Rodos. Tror du at vi noen gang kommer oss til å reise? Når vi drar ned til byen i morgen, så er det likeste om vi kjører forbi en bokhandel først. Jeg trenger litt glanspapir for å lage til julpynt. Og så trenger litt lim. Ja, det trenger jeg, ja. Det er flytt skankene vi nå, så jeg kjente under bordet her. Ja, og så tenkte jeg at mens du da er borte og snakker med dem på fabrikken, så kunne jeg ferne jeg også snakke med frisørdama mi, hun vinner, vet du. Jeg var det sikkert travet, så var det sikkert i tida. For jeg tenkte ettersom jeg da er endre i byen allikevel, så kunne jeg ligge og spørre i stedet for å ringe. Du skjønner jeg trenger å få stilt håret. Det var bare lekkert. Thank you.
Wasn't it you that skulle put Bentin on the flyer? Look what happened to the propel when in Ødland. It's completely buried. Yes, well, the marks too. Wasn't it you that skulle put Bentin on the flyer? No, it's not me. Was it you, da? No, I skulle pack the backsack and the vector case. What skulle you do, da? I skulle take the vector case. No, I skulle take the vector case. I skulle take the vector case. No, I skulle take the vector case. I skulle take the vector case. No, I skulle take the vector case. Then you have a vector enough metal. Ah, oh, that's not funny the hell, Tot. But what the hell did we do? Where are we now? We could check in the book. Yes. Just what I skulle take to say. Yes. Shit! It's in Norsk! Ah, oh, let me. Now let's see one gang. What stands there? It stands, when you gone will, then chick on the cart. Where is the cart? What cart? The cartkin, they think you're a little about. No, yes. I have it accurate here in my backlog. Yes, yes. Now let's see. We are there. But where is the hool then? There. I think we shall that way. Oh, I think it's fake that it's always me who shall bear the backsack. It hurts in my school plate. Oh, so much pjot with you, Hansi. Take you together. But why is it always because you are the one with the ugliest clad and the longest face, Hansi. Therefore. Oh, it's hard to be a Nissan, man. Ow! Olaf, vet du hva jeg ønsker meg til jul? Nei. Jeg ønsker meg en sånn foodprosessor. Ja, det er bare lekkert. Men vi har ikke råd. Du vet, det har gått at det ikke er noe mye at jeg har betalt både i skatten og så momsen. Ja, men vi kan jo spare inn litt på husholdningspengene. Altså, det er bare lekkert. Åja. Ja, god dag, den sa han selv. Ja, potet må det være. Mye skal du ha? Ja, det skal du få. Ja, det blir cirka 105 kvittering. Nei, det bruker ikke jeg. Det lønner seg ikke. 200 svart. Versken mer eller mindre. Sånn er det. Ja. Jau. Ja, så sier vi sånn da. Mm. Ja, farvel nå. Det er bare lekkert. Hvem var det? Nei, det var bare en som ringte gærlig nummer. Where in Hulest is that hool? It should be here around. Ah, the cart. Ah. Let's see. What stands there? I can't understand the satniks. It stands that when the clock is 5, the shigge from this tree falls on the lem. Also, the hool lem. What tree? That tree. Oh, that's Hildi. The clock is 5 in about a few seconds. Let's shin us and put some leaves on the tree then. Oh. Where is the shigge? Oh, it's on the other side, so clear. No, yes. Oh. Hey, it's here! The lem! Whose lem? The hool lem! Oh. Hey, come here over with the paraffin lamp. Well, who has the key? What key? A hool kicking, I think you're in the bar. No, yes. I have it here. I have it here. Yeah, man, then put it in the keyhole, Ginter. Yes, Fritz, yes. Yes, yes, yes. Oh. Papel!
Look at all that spindle web. Oh, it's over the hole. Yes. Oh, my back. Ah, there's the stool. That must I say. Ginter, the paraffin lamp. Oh, I could give you some back. Ginter, the paraffin lamp. Yes, Fritz. Yes, Fritz. Well, it has been a long day, so let's take it with Ro. Then we'll find the key tomorrow. It's hard to be a Nissema. So much pjat with you, Hansi. Yeah, it's hard to be a Nissemann. I say, yeah, it's hard to be a Nissemann. Etter at landet vårt har vært i et kulturelt vakuum siden OL, er nå forberedelsene til VM på ski i 1997 i Trondheim endelig i full sving. Det skal bli et arrangement som vil få OL på Lillehammer til å fortone seg som en basar på bygda, heter det beskjeden fra Trønderhovedstaden. Her skal det ikke spares på noe, sier en i VM-komiteen. Tilreisende turister skal virkelig få oppleve noe stort. Trondheim er en oppleving i seg selv, og vi har dessuten planer om både hornmusikk på skistadion og karneval i byen. Vi mangler bare noen 100 000 kroner før alt er i havn. Og det tek vi inn på bingo, for det skal ikke stå på penger, heter det. Norges skiforbund vil samtidig vise at en også innan idretten tenker på de nødlidende i verden. Derfor har det kommet forslag om at svenske skihoppere skal få starte to avsatser høyere enn de andre under hopprenner i VM. Været, lågtrykksenteret går sent mot nord, og stormen held fram. I natt kan vi vente oss vind opp i orkanstyrke på kysten og på utsette steder i låglandet. Temperaturen vil holde seg omtrent. Det var noe som svarte. Ja, jeg kan ikke huske på at det har blæst så lenge før. Nei, det er noe som svarte. Ja, vi får håpe at det blir likere i morgen. Ja, det vil da bare være lekkert. Det dufter fra ovnen i den varme stue. Mor strikker flittig. Hvem er den mystiske personen i mørket? Finner nissene nøkkelen til spilledåsen? Hva skal de gjøre med propellen? Er dette en julekalender? Følg med i morgen.